Hei folkens, Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag, så er det fredag. Og det betyr Survival Games, som alltid. Jeg tenkte vi i dag skulle ta og prøve Eske Solo, sånn at vi vet at det er ingen timer. Rett og slett bare for å se hvordan det vil gå. Så ja, la oss egentlig bare hoppe inn i gamen. Det er ikke så veldig mye mer å si, er det det? Ja, så vi får ta parkåren da, som står her og venter på oss. Som er easy-ish, stod det. Så får vi jo håpe at den er easy-ish, da. Oi, se her. Jeg mener jeg har tatt den her før. Nå tror jeg Joakimsen bare er sånn superglemsk, og tror han ikke har tatt den her. Fordi jeg er ganske sikker på at jeg har tatt den der mange ganger. Håper jeg faktisk kommer noen folk her som også har lyst til å spille med meg, da. Hva skjer med at jeg ikke klarer å hoppe opp der? Skal vi se. Nå må vi prøve en gang til. Sånn, og så. Whoopsie-daisy. Der sliter jeg. Ok, men denne skal jo være easy. Og så klarer ikke Joakim det. Da er det et eller annet galt. Er det galt med Joakim da, eller er det parkouren som er feil? Vi får så og se. Det skal i hvert fall ikke være så vanskelig. Og det kan jeg egentlig med hånda på hjertet si at den ikke er. Jeg hadde veldig lyst til å si det her. Men det der var sånn sykt teit at jeg ikke klarte å komme meg opp der. Skal vi se her. Der, vet du. Nei. Så hoppet jeg så fint hele veien. Og så helt på slutten, så bare, nope, not gonna happen. Nope. You're not gonna get up here. Sånn. What? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke klarer å komme opp der. Det er sånn, super teit. Oh my god. Oi, der klikket musa. For å si det sånn. Ja. Sånn, skal vi se. Der. Nå konser Joakim, vet du. Nå konser Joakimsen. Der. Der. Alright. Much wow, many parkour. So beat. Very congrats. Hey, alright. Så da har vi i hvert fall kommet oss inn i lobbyen her. Vet ikke helt hva som skjer. Jeg håper det fortsatt er Eske Solo. For å være helt ærlig, så vet jeg ikke helt hvordan det her fungerer. Men jeg mener at jeg har spilt det en gang før. Så det er litt sånn der forvirrende. Men vi får ta og prøve denne parkouren også da. Siden vi klarer dette. Denne parkouren har jeg gjort så mange ganger nå. Men du vet aldri, plutselig så gjør du feil. Og det kan skje hvem som helst. Men det gikk jo ganske greit det da. Skal vi se om vi klarer å komme oss videre da. Så lær av det her, folkens. Er dere her? Så går det også an å gå videre. Sånn. Så prøv å stå på kanten her sånn, så vi ikke smeller opp i taket. Da klarte vi det. Oppå der skal vi nå. Sånn. Bort her. Åh, det her er så skummelt! Klarte det ikke. Ok, så da spawner vi inn den mappen her. Det kan bli veldig spennende. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Oh lord. Have mercy, for Joakimsen fikk gear. Det gjorde han, at han fikk gear. Han fikk bra gear. Så da er det bare å komme seg av gårde, altså. Da var det ingenting. Ok, løp av gårde, av gårde, av gårde. Skal vi se. Nå må vi tenke, hvor kan det være kister? Under her så kan det være kister. Det er det. Ikke noe sverd. Dessverre. Åh, det var et eple der som jeg gjerne ville hatt. Men det var det ikke. Har han noe sverd? Så det er litt sånn, jeg trenger et sverd nå også. Men en gang jeg får et sverd, så kan jeg begynne å gjøre skade og være ferdig. Men må ha det sverdet først, altså. Må virkelig ha det sverdet først. Ok, hva slags bygning er det her? Er det her en bra bygning? I don't know. I det hele tatt. Ok. Chain helm. Vet ikke om det gir noe bedre stats eller ikke. Men vær så vennlig. Bare gi meg et sverd. Give me a sword. I need a sword. Hvor kan vi finne det da? Her? Nope. Den trenger vi ikke. Så den hiver av gårde. Inni her da. Fikk vi i hvert fall en øks. Ikke noe mer her.
Alright. Skal vi fortsette å løpe rundt, eller skal vi nå gå oppover og innover i kartet? Det er jo helt sikkert noe støff rundt omkring her også. Ha, det var merkelig å se. Skal vi se. Å, kom deg opp. Kom deg videre, Joa. Alright. Skal vi gå opp her? Jeg vet ikke hvor vi kommer når vi går opp her. Men det kan da ikke være noe farlig å gå her. Det tror jeg da ikke. Kommer vi oss videre opp da? Det er jo litt spennende der. Oppdagelsesferd. Oppdagelsesferd med nuen. Åh, nå gikk det så sakte da, gitt. Vi har jo i hvert fall våpenet vårt. Ah, vi kommer opp på taket her. Så kan vi hoppe opp her da. Kommer vi oss videre opp da? Der er det meloner. Klarer jeg å få tak i? Søren! Det var ikke lurt. Klarer jeg å komme opp igjen her nå? Skal vi se. Åh, nå må nubben være veldig, veldig smart. Nei, det fikk jeg ikke. Dette er det nå, så er vi ferdig. Og det mener jeg, ferdig. Skal vi se. Går det an å gå her? Nå driver nubben og parkurerer og prøver å finne fete steder, men... Ok, så mye fete steder akkurat. Lurer på om vi er på vei på toppen av mappet. En eller annen merkelig grunn, så tror jeg vi er på god vei opp på toppen av mappet. Klarer vi å komme oss opp der, da? Nei, det er vi ikke høy nok til. Hva med her? Kan vi fjerne den? Se her! Hva er det nuben har funnet? Jeg fant! Vi kan gå videre opp. Det er ikke noen kister her da. Det er veldig synd. Jeg vil gjerne ha kister, jeg. Jeg vil veldig gjerne ha kister. Ingenting. Det er ingenting her oppe. Men jeg kom da i hvert fall opp. Det er det ikke mange som har gjort. Oi. Her kan vi faktisk gå ut. Oi. Der er kiste. Da var det ikke noe spennende. Men, ok, vi kan gå videre opp faktisk, vi kan faktisk gå videre opp. Åh, se her ja, hva finner vi her da, kan vi finne noe tøft her, så kan vi hoppe oppå der, sånn. Ok, vi er seriøst oppe på toppen av hele mappet. Jeg har aldri vært så høyt oppe før. Her oppe har jeg aldri vært før. Der er det sykeste. Oi, der er det kister. De må vi ha. Skal vi se. Jeg må prøve å bare gå rundt her, bare for å se om det er en eller annen sykt hemmelig kiste et eller annet sted. Veldig greit å få med seg de. Hvis det er det. Vel å merke, det er jo ikke sikkert at det er det. I det hele tatt. Skal vi se. Ok, nå tror jeg Joakimsen dummet seg skikkelig ut. Jeg tror ikke det var helt meningen å gå der hvor jeg gikk nå. Skal vi se. Ok, skal vi hoppe ned på den? Nei, det tør jeg ikke, altså. Skal vi se. Jeg vet at vi... Søren klype! Åh, nå har Joakim virkelig gjort det. Nå har Joakim virkelig gjort det. Skal vi se. Åh, her kan vi også komme opp, da. Håhåhå! Fjo, ok. Da, folkens. Da kan vi gå opp her. Åh, puls på veggen der. Ikke gjør meg så spent. Skal vi se. Ok, så da tok vi den. Så kan vi gå videre opp. Så har vi to kister her også. Tre, faktisk. Men det er liksom ikke noe sånn superbra greier, da. Det er liksom ikke noe sånn... Wow! Nei! Nei! Åh! Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor måtte det komme den sånn kar? Det hadde gått så bra med meg! Det hadde gått så bra! Skal vi se, hvem var det som tok meg? Var det han? Var det han? Han var det. Evenkit. Evenkit, sånn seriøst. Her er det også enchantment table.
Åh, hele pakka. Jeg kommer ikke ut herfra engang. Åh. Så utrolig teit at jeg bomma der, altså. Kom igjen da. La meg fly. La meg fly. Jeg vil ut herfra. Så utrolig teit at jeg døde der. Jeg lurer på hva han fikk i de kistene her. Jeg lurer så sinnssykt på hva han fikk i de kistene her. Oh my god, liksom. Der står han. Hvor er hans competitor? De skyter pil mot hverandre. De begge to er pro. Der traff Evenkit. Evenkit har fordel. Oi, oi, oi. Åh, han fikk en shanta. Var det et ironsverd? Seriously? Var det et ironsverd? Jeg tror vi ga seieren til Evenkit. Altså, jeg kunne vært han. Jeg kunne vært Evenkit. Altså, jeg hadde vært han. Hadde jeg fulgt med? Hadde jeg fulgt med på hva som hadde skjedd, så hadde jeg vunnet det her. Det kan jeg love dere. Oh my god. Joakim, how do you do this? Your killer. Han hadde 5,5 hjerter igjen når han angrep meg. Wow. Ja, ja. Det var jo litt av en oppdagelsesreise, da. Det må vi jo ærlig innrømme. Så uansett, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Det betyr utrolig mye. Nå skal vi få katter i ansiktet. Skal vi se. Bam. Supert. Så, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper du likte oppdagelsesreisen. Du kan jo gå på den selv neste gang du spiller på den mappen. Så ses vi, folkens. Yes. Legg gjerne igjen en tommel opp. Det betyr utrolig mye å subscribe hvis du ikke har gjort det. Del gjerne også videoen med alle de du kjenner, alle dine venner. Det betyr utrolig mye. Det er det beste du kan gjøre. Og så ses vi igjen i morgen. Så stay awesome, folkens, for det er dere. Ok? Ha det bra.